Hvordan oppsummerer du 1-1 mot Flyer Kvitørum? Jeg var spent før kamp, offensiv og positiv til at vi skal ha en god sjanse her. Jeg synes vi gjorde en god første omgang. Leder 1-0 og har god kontroll. Andre omgang så klarer de å flytte seg litt høyere opp, men første halvdel der så er det vi som skaper god innlegg, er farlig frempå og kunne ha, om vi hadde punktert dem med 2-0, men i hvert fall tatt et skikkelig grep. Siste halvdel av andre omgang så blir det litt større rom. Vi får trøbbel med å komme skikkelig opp i det, og det resulterer i noen dødballer der de er gode, altså. De får flere dødballer, så de kan dytte inn i boksen. Mange gode spillere, sterke spillere. Der var de sterkere enn oss, fikk et mål på det. Og det kunne selvfølgelig blitt flere av de målene. Så 1-1 et rettferdig resultat. Og en godkjent kamp av oss på mange måter. Selv om vi skulle litt mer til i noen perioder der, så hadde vi vunnet. Avslutter kampen i dag med 5 juniorspillere på banen, og det er 2 junior for seriedebut, i hvert fall fra startdag, Sondre Trommestad og Ole Marius Hobbestad. Mm-hmm. Hvordan synes du de klarte seg? Først er jeg veldig glad for at sånn innimellom så får de noen sånne sjanser for å kjenne på det. Det er viktig for deres utvikling, og de klarer seg bra. De spiller sammen på venstre siden. Om vi kjenner potte tett, så gjør de i hvert fall en god defensiv jobb, og bidrar ok offensivt, og vi fikk det vi forventet av dem, pluss litt til kanskje. Så det var veldig ok. Neste helg så venter serieleder Jerv borte, mm-hmm. Men det er enda et lokaloppgjør. Ja. Nå har det vært et tapp og en uavgjort i lokaloppgjørene, da ligger det vel i dagen hva det blir neste helg? Ja, det gjør det. Så vi var spente på august. Vi har en tøff august med 3 lokaloppgjør på rappen, som du sier, og de 3 preger jo toppen av tabellen også. Nå har vi spilt 2 jevne kamper og sitter med 1 poeng, så er vi all in på at det skal bli de 3 skal være med hjem til Arendal neste helg. Du får 2 spillere tilbake fra karantene, ingen nye karantener i dag. Og hvordan ser det ut, tror du, med tanke på skadesituasjonen neste helg? Vi får en viktig uke selvfølgelig. Det har vært mange sånne småskader. Det er mange som nesten rakk kampen her, men som måtte legge inn håndkle på treningen på torsdag. Jeg tror vi har mer å velge mellom enn en fyldigere tropp når vi reiser til Grimstad til helgen. Det føles vel bra? Ja, da, men du vet jo aldri. Det kan dukke opp mye drit i uken som kommer også. Så vi får banke hardt i bordet og håpe at det er en fyldigere tropp, og vi skal være med godt mot. Vel, Blås, du skal hjem og legge deg, for det er trening i morgen tidlig. Ja, det er det.